er farlig med mye motion. Our person number 16 is a famous Norwegian singer-songwriter. He is best known for being Knutsen of the famous humorous duo Knutsen and Ludvigsen. Knutsen and Ludvigsen was primarily intended for children, but became popular for everyone in Norway. He has won many Norwegian Grammy Awards as well. We are proud to present you Øystein Dolmen. Hallo, jeg heter Øystein Dolmen, og jeg har blitt bedt av trioen av Treble å plukke ut en julelåt som jeg synes fantastisk fin, og en som jeg synes fantastisk ordentlig, men jeg ikke kan hete, men den går sånn. Da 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 da. Hvis han kan ta den, så er det kjempefint. Det så fin, vakker. Får du plass? Hei! Velkommen. Du får plass her, ikke? Ja. Har du lyst på litt musikk? Du er helt musikk. Du må bare spørre, da. Ja, ja, ja. Vi klarer ikke å stoppe oss. Ja, det blir med. Ja, takk. Vi med på juleklemmer. Herlig! Det er jo fantastisk.